Øving 2. Oppgave 4. Vi skal her tegne et Venn-diagram som illustrerer følgende begivenheter. A og B nått. Så la oss se på det i oppgave A. Venn-diagram. Venn-diagram. For A og B nått. Så da starter vi med å tegne hele utfallsrommet. Det er alltid en god start. Og da er det veldig vanlig å starte med et rektangel. Og det er hele utfallsrommet omega. Så tegner vi to begivenheter A og B, som er vanlig, men det er ikke nødvendig, som er vanlig å illustrere ved sånne ovale områder som dette, der for eksempel dette kan være A, og dette kan være B. Så skal vi nå være på A og B nått. Og hvis vi skal være på A, så er det jo selvfølgelig i dette området der A er. Så skal vi være på B nått, altså vi skal være utenfor B. Så det betyr at vi skal være innenfor A, men samtidig utenfor B. Og utenfor B, men samtidig innenfor A, det er jo det området her. Så dette røde området, det er det samme som A og B nått. B. Nå skal vi finne tegne et veldig Venn-diagram for A og B og C. Og vi starter som før med å tegne det totale utfallsrommet omega. Og så tegner vi da tre ovale begivenheter A, B og C. Og A, B og C, det skal være altså innenfor A og innenfor B og innenfor C. Det skal være altså innenfor alle tre begivenhetene. Og det området på i dette Venn-diagrammet som er innenfor alle tre begivenhetene, det er jo dette området. Og dette området her er innenfor alle tre, nemlig A og B og C.